Da skal vi legge til en podcast-tjeneste på nettsiden vår. Klikk på legg til amputert, legg til forum, skriv navn på podcast-tjenesten. Skriv en forklaring på hva denne skal brukes til. 10 megabit er passe størrelse på lydfilene, de bør ikke være større enn det. Legg til en RSS-mating på innlegg. Sett et gitt antall ferske RSS-artikler som til enhver tid skal kunne vises på en abonneringstjeneste. Og sørg for at det ikke finnes noen begrensning på tilgang. Her må det være helt åpent og lage endringer. Skal vi legge til en lydfil i denne podcast-tjenesten? Da klikker du på skriv i dette forumet. Skriv navn på lydfiler som legges til. Forklar litt hva slags fil dette her. Velg om du vil ha e-postkopier av innleggene, og bla gjennom og finn den filen du vil ha med, og trykk på legg inn i forumet. Da har du lagt til en podcast-tjeneste i klasserommet, og du har lagt inn en lydfil som folk vil kunne abonnere på.